Tromtyffen har mase om en... Mase om... Tromfmedlemskopp... Kort, hva faen? Trenger tromfe! Ja, det er faen meg... Under... Det er faen meg vanskelig å forstå. I hvert fall på julaften. Arve, du må ha tromfmedlemskap. Ja, og så begynner noe mase igjen. Fy faen. Dette er jo bare å jage til meg, en jævn. Arve, du må komme deg fra banken. Åh, herregud. Tromfmedlemskap eller banken? Åh, fy... Jeg plager. Ah! Han gikk han bare kom seg vekk fra meg. Hvis du kommer deg, hvis du ikke blir tromfet. Han er i grønne bilen her, i hvert fall ikke noen intensjon til RP. Han er bare lov. Han er bare mas om tromf. Hallo, du må komme deg på banken. Åh, fy faen. Nå er det vi nå ødelegger. Ah! Det er tromfemmerskap, eller ikke? Kom igjen, tromfemmerskap. Nei, vet du hva? Nei, tromfmedlemskap, Arve. Å, herregud, jeg bare mute PC-lyden på grunn av det pisset her. Hell! Fikk du penger nå? Oi! Det er en jævel! Hold kjeften! Jævla potet! Er du helt psykopat?